Hei! Da det på tide å få trent litt igjen. Det er Frogner stadion, vi er på Oslo Vest. Og i dag skal jeg trene med noen som trener rimelig tøft, vil jeg si. Hockeygutta. Hallo, Kære. Ja. Ta meg fort igjennom hva jeg skal gjøre i dag. Litt lek, troppvarming, fotballtennis. Deilig. Så det gøy. Ja. Noen stigningsløp. Og så har vi litt spurter og litt hopp. Litt forskjellige varianter der. Litt mage også. Suicideren. Og så avslutter vi med kjettingen. Ja. Ja, men det skal gå. Vi tror faktisk det mulig at du kan få tilbake det gamle steget ditt når du stakk i bakrommet der og breiser han i lengste. Det det vi vil frem til. Da begynner vi på en ordentlig oppvarming, ja. Så jeg løper over og så jogger tilbake? Ja, så opp til 80% og så jogger vi tilbake. Stegla er jo bra, vet du. Nei, ja. Jeg vet ikke helt han skjønte stigningskonseptet. Det skal gå fortere og fortere. Jeg tror vi må forklare det for deg. Opp på 80% da, på slutt. Første øvelsen starter vi med skøytehopp. Ikke lur deg unna den her nå. Nei. Men det er ekstra sliten, ikke så sliten. Det er tøft. Jeg skjønner hva du skal gjøre. Ja. Det har gjort det alt for meget opp igjen nå. Ned og touche på alle. Ok. Fy faen, hvor mange ganger har jeg hatt lyst til å legge opp, ja, på løpetrening? Hæ? Hvor mange ganger har jeg ikke hatt lyst til å legge opp, da? Men den følelsen når du ferdig, da? Det er faen ingenting som slår. Jeg kjente den aldri selv, men jeg så galt mange andre av den. Fjerde femte, han merker jo. Det er bra. Mamma! Bra jobba. Det ble jeg litt inne på. Å, mamma! Ja, nå er det ikke noe skuespill lenger heller. Nå er han sliten. Det var jævlig bra. Du er ferdig med det nå? Ja, det var såpass bra innsats, så du får slippe siste. Ja. Så da går vi på å løpe med kjetting. Ja. Så skal du ta den medisinballen her. Ja. Og så kjører du den 10 ganger. Så får vi den rundt påsene da. Nå får du besvime. Nei, det gjør ikke det. Jo. Det var ikke så gjerne. Nei da, det er ikke det. Du trenger en grunn av det. Ganske harmløst.
Ganske harmløs. Ganske harmløs. Ganske harmløs. Fy faen, det var artig det, gutta. Men herregud, altså, var det sånn det var, ja? Å springe suicide, idiot, engelskmann og frem og tilbake. Litt godt også, når de er ferdig med det nå. Det deilig nå. Jeg må innrømme det, altså. Og det verste valgte når de sitter her, så litt eller annet finurlig, merkeligvis, så frister det pokker det med til gjentaget. Rart med det. Fem av Peders marsj, og... Hør du så fri?